Usain Bolt. Jeg vil si ofte blir det den tiden med Linsåtter. Forventningene er i hvert fall enorme her på Olympiastadion i Berlin. Vi så at fotografene har tatt oppstilling på sine plasser. Det har vært 8 amerikanske VM-titler så langt i de 11 som har vært arrangert siste fra USA. Og Jamaica har aldri noensinne Han har satt sitt første verdensmål siden det er dominert. Skal altså løpe 200 meter senere i dette mesterskapet. Det er sannsynligvis også mot Tyson Gay i finalen. Kanskje han ja, en fin start på hele feltet. Kjempefin start på Usain Bolt. Kompaktheten, men hun drar klar. Tyson Gay forsøker så langt. Det blir Bolt på 9,58! 9,58! Det er 9! Det er en fantastisk rekord! Og han begynner sin rockene over et 10 sekund! For en møte! Han hadde en kjempestart! Til å være oppfløy nærmest på de 100 meterne. Jeg er så glad på friidrettens vegne. Vi har altså den største idrettsmannen i verden. Driver. Og dette er historisk. Og det er fantastisk. Det er ikke bedre reklame, det får man ikke. Vi så det jo allerede under OL-finalen i Beijing i fjor, da han løp på 9,69, at han var i stand til å løpe fortere hvis han hadde villet da. Helt riktig, men å gjøre det på den måten når alle forventer det, det er noe annet. Denne starten her, den er vel noe av det bedre han har gjort i år. Det er riktig. Han er jo med fra blokka omtrent. Jeg synes han har startet bra faktisk i innledende runden og semifinalen også, så det har han tydeligvis øvd på. Han får med seg Tyson Gay. Skal vi se på slutten om han løper helt inn? Ja, han gjør det nå. Ja, det er ikke mye å gå på. Det er ikke det, men det var derfor tiden er 9,58 også. Det ser seg litt til siden, men den taper ikke noe tid på det. Og de som trodde at denne banen her i Berlin ikke var rask, de har i hvert fall nå fått bekreftet at det er den. Vi hadde jo da et innslag litt tidligere hvor han ville fått fartsbot på 2700 kroner og 1 prikk i førerkortet. Dette er vel nærmere 10 000 kroner bot og tatt fra førerkortet. Ja, for det er nesten så raskere hva han løper på i finalen på 100 meter. Men det blir neppe den siste, og så må vi steppe litt gutter. Perfekt, sammen med Asafa Powell blant annet. Ser vi gjerne igjen. Det er litt annen vinkel, og i sakte bevegelser. En 96 høyas Usain Bolt bruker da 40-41 steg på 100-meteren, mens de andre gutta bruker 44-45 steg. Det er forskjellen. Sparer en 3-4 steg da, i forhold til Tyson Gay for eksempel. Ja, det har vært spekulert veldig mye i hva han kunne i Berlin, og virkelig så blir det sånn også, ja. Det er nesten enda bedre også. Disse 3 gutta som har vært de store navnene, blir nummer 1, 2, 3, det er også veldig viktig. Jeg tror Asafa som ble til bronse her skal være veldig fornøyd med det. Sesongen hans har ikke vært det han hadde håpet på, etter noen småskader og en ankel som ikke har villet jobbe med han. Men allikevel, bronse her på 9,84 årsbeste, det var bra. Det er klart bra for det i 2002. Og har utviklet seg og tatt VM-gullet her i Berlin på ny verdensrekord, 9,58 foran Tyson Gay, 9,71. Og Asafa Powell 9,84. 5 mann under spørsmål. Man kan spørre seg, er det mulig å få bedre reklame enn dette her for friidretten? Ikke bare er Usain Bolt en fantastisk utøver, men han har en utrolig personlighet også. 9,58. Det er en gøyal fyr.